Ja, altså, jeg har en låtliste her. Der står det Hello, Time, Jolene var jo også en av de første vi spilte. Og så var det Two Volume Novel, som var en låt jeg skrev tekst av Dorothy Parker. Mm. Birds, det var en av dine tidlige låter. Og Distance, yeah. Blues and Theory, som også ble med på plata, da. Men jeg hadde bare lyst til å spille en par ting som ikke ble med på plata. Ja. For det var en veldig lang prosess, og vi startet med et veldig sånn akustisk uttrykk. Og så var vi jo heldige, da, å få med oss noen som kunne, som ga oss veldig positiv tilbakemelding, men som også kunne komme med konstruktive innspill på liksom, hva som funker og ikke funker, og her trenger dere noe mer låter og noen sterke låter, og det, her trenger dere kanskje å gjøre, ja, sånn som du sa, jeg tror nok det stemmer veldig at vi fikk veldig god tilbakemelding på Hello, og liksom lydlandskapet på Hello, og at det ble en sånn referanse. Men jeg bare tenkte at du kunne spille litt av først Peace Like a River, som er en Paul Simon-låt, som ikke ble med. Men, en eller to? Ja, det var det. Du kan jo ta nummer to. Nei, ja. Det er greit. Så slipper jeg å høre på penger. Skal det to? Samme på alle låtene. Susanna sier at den var jo litt mer abstrakt, ja, da, enn kanskje både tekstlig og musikalsk. Men, så selv om den på en måte er helt fantastisk, så bare klang den ikke med resten, så for det, å få den albumen. Det har jo albumen, med hele helheten, ja, å gjøre, ikke sant? Som hvordan låtene passer sammen, og hvordan arrangementene blir, og hvordan versjonene blir, og det er mange ting som spiller inn. Det er sikkert også mange ting som spiller inn på liksom, hvordan man oppfatter ting til enhver tid, og hvordan, ja,
ting bare funker eller ikke funker, men man på en måte nødt til å bruke den musikalske magefølelsen man har da, på, i en prosess. Mm. Men jeg føler at det landskapet jeg hørte der veldig noe av det samme som på Sweet Devil. Altså den, de drømmende syntpartiet, og pausen hvor vokalen kommer inn igjen, så man kjenner meg igjen. Det virker som den på en måte litt med allikevel, i hvert fall. Ja, ikke sant? Ja. Så skal jeg avslutte med at det ikke så veldig mange album som man liksom plukker opp igjen gang på gang og lytter til jevnlig når det har gått 10 år. Nei. Det ikke så mange album altså. Ikke det. Ikke hjemme hos meg i hvert fall. Chet Baker går liksom hver søndag og... så det liksom, det en del gjengangere, og så det List of Light and Boys som jeg hører på... flere ganger hver måned, altså fortsatt.